spinn med drømmemaskina. Betsson. Alt kan skje. Felix Vincent Steffensen, aller først gratulerer med å bli den første nordmann som har nådd finalebordet i World Series of Poker Main Event siden Tormod Røhren gjorde det i 1997. Tusen takk. Og nå skal det også sies at Tormod Røhren kom på 7. plass, men jeg tror finalebordet der var six-handed, så dermed er du den første nordmann som er på finalebordet, altså. Nei, det er veldig moro, det er det altså. Så jeg gleder meg veldig nå. Men litt smånervøs, men det tror jeg bare er bra. Da stiller man skjerpet. Nå har du gått en stund siden dere var ni igjen i turneringen. Og hvilke tanker har du gjort om dette her sånn i etterkant? Dette er jo guttedrømmen for de fleste av oss som spiller poker. Ja, det er jo det aller største i poker. Og det er jo klart, selv om jeg aldri har vært en utpreget livespiller eller turneringsspiller, så har man jo alltid hatt en liten drøm om dette i bakhodet. Så det er dritt moro, og det blir veldig spennende å prøve å bli verdensmester nå. Det er ikke ofte man får en så god mulighet til å bli verdensmester, så det er om å gjøre å prøve å få utnyttet det da. Du sier at du ikke er noe utpreget turneringsspiller, men du kom faktisk på 12. plass i NM i 2009, det året Henrik Tollefsen vant. Ja, etter det så gikk jeg vel, hva skal man si, jeg gikk vel litt i live-dvale etter det da. Og holdt meg mest hjemme foran computeren. Men jeg synes det å spille live og turneringer har stort sett hittil i karrieren min vært en unnskyldning for å reise til steder som Barcelona og Vegas. Så det har mest vært for det moro, og så er det jo, hvis det plutselig skulle gå bra, så er det selvfølgelig en bonus. Og for de som ikke vet det, så har du jo et glimrende utgangspunkt i forkant av dette finalebordet. Du er second chippy, altså du har den nest største stacken. Og du kjenner jo også en del av motstanderne du har på dette finalebordet, gjør du ikke det? Jo, jeg har da spesielt chippy Jurit, har jeg spilt veldig mye med PLO online. Så han har jeg godt kjennskap til fra før, og så vet jeg jo godt hvem Nyhas er, siden han har jo klart umulig å komme dit to år på rad. Hvor sykt er ikke det? Og så er det jo Jakobsson som er veldig meritert på EPT-ene, så det virker som det er et sterkt finalebord, men det blir moro å spille med det. Martin Jakobsson er jo den evige toer, så han trenger jo ikke å bekymre oss for egentlig. Skulle du ha med headset med han? Nei, det burde gå veldig greit. For dette er jo ikke helt uvesentlig det heller, altså med tanke på din stackstørrelse, og du er jo egentlig short-handed og heads-up-ekspert, så skulle man komme ned der, så har du jo for så vidt rutinen til å fikse den biffen, Felix. Ja, jeg var i aller meste parten av karrieren min, så har jeg egentlig spilt en mot en. Nå er det nå de siste to årene, så har jeg gått mer over til å spille Six Max, men det å spille da full ring har jeg jo egentlig veldig lite erfaring med, men det er jo bare å justere litt etter å spille litt tightere ranger og sånn der. Så det er ikke sånn, det har ikke vært noe problem det. Du er altså allerede nå garantert $730,000, eller det er rundt 4,5 millioner norske kroner. Og disse premiesprangene er jo ganske bratte. Har du gjort opp noen tanker rundt akkurat det? Det er jo veldig voldsomt fra mellom første og andreplassen, siden det gikk jo ganske tidlig ut med at det skulle være 10 millioner til vinneren i år. Så akkurat den huvudmatchen kan jo bli veldig spennende. Sånn opp til andreplassen så går det er jo store hopp, men det går ganske jevnt oppover. Og altså, man er jo allerede, som du sa, garantert $730,000, så man går ikke hjem tomhendt uansett hva som skjer, så det er greit. Nå er det bare drøyt to uker til finalebordet går av stavlen. Det er 10. og 11. november i Las Vegas. Hva skal du gjøre nå de neste par ukene? Nå skal jeg sikkert spille bittelitt poker til og bare finspisse formen, og så skal jeg prøve å bare holde meg avslappet og bare være helt fit for fight og bare prøve å stille sterkt mentalt og fysisk og være helt klar for å prestere mitt beste. På vegne av hele Poker Norge, Felix, så ønsker jeg deg lykke til i november. Tusen hjertelig. Yeah, you bet. You get it. All set. You bet.